Lukk opp ditt vindu og slipp inn litt vår. Når vi er sikre på at det virkelig er kommet, hjelper vi den på vei så godt vi kan alle sammen. Minnene fra vinteren feier vi vekk fortest mulig. Og trærne stusses deg, slik at de kan ønske de første små knoppene velkommen i best mulig stand. Men intet er forgjengelig, når gammelt faller, kommer nytt til. Blomsterplanter til hovedstadens parker og grønne flekker settes ut i benk. De som er aller tidligst ute med våren er små pikene. Det hender gjerne at lenkene og krittstrekene tjuvstarter, men denne gangen er det visst og sikkert. Tennisball mot vegg har ikke vært på mote i det siste, men nå kommer det visst nok tilbake. Og gutta gjør ellers sitt beste for å ignorere jentenes paradis. Alvoret preger dem mer og mer ettersom innsatsen vokser. Mange er riktig skarpe også, giver strek eller plakat. Og selv om vinninga går opp i spinninga eller omvendt, er hendene som skal riste alltid like ivrige. De som er så heldige å ha sykkel, de har alltid et stort vårprogram de skal gjennomføre for å få rocken så lekker som mulig til søndag. Og de minste gjør det som mamma og pappa har bedt dem ikke gjøre i denne tida. Det nytter nok ikke å drepe ingeniøren i den lille. Dette er moro det. For oss voksne kommer det også noen lysglimt fra gamle tider. De aller minste kjenner nok ikke våren på samme måte som vi gjør, men de skjønner det er noe ekstra. Det er så godt og deilig i sola, og de voksne er liksom ikke så barske lenger. Ja, det er like deilig hver gang den kommer.